Den nye platen deres heter Party on Elm Street, og utifra bildet og titelen så kan vi kanskje skimte en liten skrekkfilmentusiasme bakom det her. Ja, I hvert fall for min del. Jeg fan av Nightmare on Elm Street-filmer. Men så som titelen og coveret da. Det Jan Rustad som har laget coveret, og titelen Bjørn Müller som har kommet opp med. Han kom faktisk I fjor, med den titelen. Så den titelen jo bare at det Elm Street, det skrekk, ikke sant? Det farlig, party, det bare bra, og så vi farlig bra da, vet du. Det hele greia. Så det fett cover, så det deilig dame, og så det litt skummelt på ene siden, og alt I orden. Perfekt pakke. Den platta den spilt inn I Statene. Hvordan har det satt dere rest over dit? Nei, vi dro dit på grunn av flere ting. Første var at vi har jo spilt en del Oslo-gigger, og da har det vært en del amerikanere til stede og sett oss der, og de hadde bestandig sagt at dere spiller riktig musikk til riktig tid på feil sted. Så kom dere over til Statene. Så hadde det seg at manageren vår, han hadde et eget produksjonsselskap I Austin, Texas, og akkurat den perioden vi dro over da, så var det en festival som heter South by Southwest-festivalen, som en årlig treff for hele musikkbransjen I USA, som går I Austin, hvor det 250-300 band som spiller på 200 scener I 5 dager. Og da Da flyr bransjen inn fra hele USA. Da kommer den fra Los Angeles, New York, kommer produsenter og alt mulig og sjekker ut band. Og da passer det jævlig bra å gjøre skiva der, for det mye billigere å leve der enn der I Los Angeles. Studio billigere, og klima like bra, og alt I orden, liksom. Det jævlig billig å gå ut der. Og dere fikk gjort en del spillejobber mens dere var I Austin, eller hvordan gikk det? Ja, vi gjorde ikke en del spillejobber, men vi gjorde en 5-6 klubbgigger, for vi syntes ikke det var noe vits I å spille der hver helg, selv om vi kunne ha gjort det. Vi spilte når det var viktige gigger, så gjorde vi det heller sånn at vi lot ryktet gå lenge før vi skulle spille, sånn at det ble masse folk og masse interesse rundt bandet, så hver gig ble en happening da. Så var det bransjefolk der, og vi gjorde en showcase-gig hvor det bare var en fyr I salen, og det var på ettermiddagen. Da var det vicepresidenten I Epic som kom fra LA for å si oss. Backstreet Girls kommer fra lille Norge, får amerikanere sjokk når de hører at jøss, dette her jo virkelig bra musikk. Ja, de har jo aldri hørt om Norge omtrent. De tror jeg hovedstaden I Australia eller sånn, så de altså, vi de kikker jo på at hvis du bare fra utenfor Texas kikker de på det, for de fleste har ikke vært utenfor Texas noen gang, så de kikker jævlig på at du spesielt europeer da, for da tror de at du fra himmelen omtrent, for gresset alltid grønnere på andre siden liksom. Pluss det at når vi kom I Austin da, så Austin jo veldig har rykte på seg for en veldig stor musikkby, men når vi kommer dit så det stort sett country og blues, og så det en veldig stor heavy metal scene der, men det var ikke noen band som vi så live eller hørte om som spilte samme type hardrock som oss, så vi var egentlig, de syns de kicka noe jævlig på det da, at det var liksom ikke heavy metal og ikke punk, men det var noe midt imellom. Så vi ble tatt veldig bra imot av publikum, de rådige av bandet. Og det var liksom sånn, the crazy Norwegians. Det var jævlig fett. Var det stor betydning for LP'en at dere fikk spilt den der borte, I stedet for I Norge? Nei, ikke studiomessig, men PR-messig jo selvfølgelig ordentlig, liksom. Vi får jo masse bra presse på det liksom, men et studio et studio, uansett om det på Grønland eller I Austin liksom, så det var jo egentlig ikke noe forskjell sånn innspillingsmessig. Om produsent på LP'en, norsk eller amerikansk? Nei, det var en svensk, eller produsent og produsent. Han var recording producer, han satt I studio mens vi spilte inn, og kom med noen små ideer, men sluttresultatet jo stort sett vi og Oppsal Engen fra studio Nova I Spydeberg som står for at vi ble ikke helt ferdige med mixen I Statene, så vi dro og finjusterte litt ut I Spydeberg, da, sammen med han, for han jobbet jo også på Boogie to Pukes, han kjente band fra før. Så det var liksom egentlig ikke noe produsent på plata. Det gjorde vi mest selv. Det ferdige produktet, ble dere like bra som dere hadde forventet? Fornøyd? Ja, det ble veldig annerledes, for vi hadde ventet egentlig at vi skulle få en mer Boogie to Pukes lyd, selv om vi visste at musikken og låtene var utviklet. Så trodde vi egentlig det, men vi syntes det var ganske moro å gjøre det annerledes når vi først var I studio, så vi lagde den litt tyngre og litt mer øsig og litt mer vi ville ha en forandring da, I bandet, så det skulle være utvikling.
Så det syns vi har fungert. Det fremdeles samme rock'n'rollen som dere har spilt før? Definitivt. Greit, hva med forhåndssalg på hjelpen? Har det vært noen imponerende tall der, eller? Det oppe I mellom 9 og 10 000 neste. Og det jo jævlig bra, synes vi. Nå driver dere promotere med masse intervjuer og sånt, men ofte så må det video til. Har dere planlagt noe der? Vi prater om det hele tiden. Folk, det jobbes med saken, men vi har ikke noe helt ferdig manus enda, så vi... Det kommer en video antageligvis, men vi vet ikke akkurat når. Vi vet ikke helt hva som vi skal gjøre det nå. Har du kanskje noen ideer når det gjelder skrekkfilminnslag I videoen, eller har det ikke kommet så langt I planlegging eller ideer? Nei, det har vi egentlig ikke tenkt på. Vi har liksom ikke satt oss ned og... Først må vi få bekreftet at vi skal lage en video, så må ideene komme ut derfra. Det blir jo en video som skal passe til låta da. Ikke til LP'en for sånn liksom, den passer til den enkelte låta du laver video til. Det var snakk om Lille Norgestad og rock'n'roll. Kommer den LP'en her til å bli gitt ut I utlandet? Ja, etter hvert. Foreløpig så blir den gitt ut, så kommer den jo her nå først. Og I Skandinavia blir den gitt ut, men det plateselskapet som dealer seg imellom om USA. Og der kommer han jo etter hvert. Han går jo, singeren går jo på radiostasjonen I Los Angeles nå. Og så har vi fått positiv respons fra Japan da. Selv om ingenting avgjort her, så hadde de kikket på han der borte også. Så det kult. Hva med oppfølgende turné for å promotere for hjelpen? Ja, vi starter midten av oktober. Og da skal vi spille hele Norge. Alle storbyer pluss masse småsteder. Så det blir et sted mellom 25 og 60 jobber frem til jul. Hva med spilljobber I utlandet? Ja, vi har planer om å gjøre en del gigger I England. Det litt løst enda, da, men vi regner med å klare å ordne det, for vi har en god kamerat I sangerne Inmates, et engelsk rytme en bluesband, og han har masse kontakter, så han kan ordne masse jobb på oss, men det hele har betydning at vi nødt for å ha litt bra økonomi, for det ikke så bra å betale jobber der borte, så vi betaler alt selv. Så koster vi for å se hva som skjer. Men tilbudet der. For en stund siden så spilte dere support for Maiden da de var I Norge. Har du hørt noe mer om flere supportjobber for større band? Nei, så det var jo bare en sånn greie for at Maiden lot et lokalt band gjøre det, hvilket veldig sjelden. Og vi var heldige liksom, men vi ser ikke noe poeng I å gjøre det heller før vi på en turné som selskapet legger opp til med et svært band. Så hvis ikke det kommer sånn out of the blue at noen spør oss, gidder det, da gjør vi det selvfølgelig, så blir det nok ikke før vi blir satt opp på en hel turné med et stort band, tror jeg I hvert fall. Ligger an til det. Elpen den har vel ikke kommet ut enda? Kom på mandag? Nei, kommer faktisk I dag, på fredag. Akkurat. Så dere har kanskje ikke fått så mange anmeldelser enda, men noen har det blitt. Vi har fått bare én anmeldelse, og det var den som stod I Puls. Det eneste, ellers så kommer det vel til uka, kommer vel nye takter, og så kommer sikkert VG og Dagblad og en del andre aviser. Før vi sier takk til dere, så kan vi kanskje høre hvilke favorittlåter dere har på denne hjelpen. Ja, mine favorittlåter White Lies, Give Me Just a Second og Rattlesnake Charlie. Jeg har vel fem låter på side 1 og omtrent det samme på side 2, så... Du kan bare velge. Dere har gjort en ny innspilling av Rattlesnake Charlie, etter det jeg har hørt. Var dere ikke fornøyd med den gamle versjonen? Jo, vi var fornøyd med den, men den jo bare på Mental Shakedown, som bare gitt ut I 1000x. Og hver gang vi har spilt ute, så alle folk kommer bort. Faen, det umulig å få tak I den hjelpen, altså. Vi nødt for å ha den Rattlesnake Charlie. Så vi tenkte på det at når vi gikk I studio, så spilte vi den på nytt. Og da visste ikke vi at Mental Shakedown kommer ut på nytt I høst. Så derfor var grunnen til at vi spilte min at låta jævlig bra, for folk fortjent å få den på vinyl. Skiftet vi tekst på den for å få en par to på den, I stedet for å gjøre den helt likt. Så la vi på litt munnspill og litt lengre avslutning og sånn, for å ha en liten forandring da. Greit, da får vi ønske dere lykke til fra og med release party I kveld, og fremover og oppover videre I fremtiden. Ja, takk skal du ha. Hallo, dette Bjørn-Terje. Og Bjørn fra Backstreet Girls. Du hører nå på Rough. Stuff rock and roll.